Kjære, kjære Harstad, 25. mai så kommer jeg endelig opp til dere, og jeg skal spille Fordommer, og jeg gleder meg så utrolig mye. Mange har spurt, skal du ikke komme til Harstad? Og så klart skal jeg komme til Harstad. Så 25. mai så ses vi, ta med en venn eller venninne, et eller annet, og så ses vi 25. mai. Fy søren, jeg gleder meg.